Tidligere Yara-direktør Thor Holba tilkjent 35 millioner kroner i erstatning fra staten. Holba ble sammen med to andre tidligere Yara-topper frikjent for korrupsjon i forbindelse med et prosjekt i Libya. Erstatningen som Oslo tingrett nå har tilkjent Holba den høyeste erstatningen som gitt etter en norsk frifinnelse, skriver Rett 24. Holba vil selv ikke kommentere erstatningsbeløpet, men hans advokat sier han fornøyd. Han ble naturligvis svært glad for å få denne dommen i dag. Hvilke konsekvenser har denne saken hatt for Holba? Enorme konsekvenser. Han mistet jobben sin. Han tapte arbeid og renommé, stått utenfor arbeidsfellesskapet i lang tid, og også selvfølgelig tapte inntekter. Men for han det største tapet det stå utenfor fellesskapet. Cecilie Langebekke, dette jo en rekordhøy erstatning etter norske forhold. Hvordan kan erstatningen bli så høy? Ja, dette her jo rett og slett veldig unorsk. Han får jo da erstatning for det han kunne ha tjent dersom han ikke hadde blitt belastet med denne saken. Han mistet jo en jobb med veldig høy inntekt, og han tapte jo navn og renommé, som vi hører i innslaget her. Og så jo denne erstatningen også en erkjennelse av at man skadeskutt en stund selv etter at man frikjent. Tidligere Telenor og VimpelCom-sjef Jo Lunder krever erstatning på en halv milliard kroner. Får dagens sak noe å si for hans sak? Jeg vil tro at Jo Lunder og hans advokater vil finne en del prinsipielt interessant her. Tidligere har slike erstatningssaker vært mer preget av litt sånn ren kostnadsdekning, men det at du da får erstatning for det du kunne ha tjent, det vil være interessant for Lunder, og det store spørsmålet jo da hvor lenge man vurderer at Jo Lunder har blitt satt ut av spill av denne korrupsjonssiktelsen. Så dette på en måte noe nytt som i ferd med å skje i norsk rettspraksis? Ja, dette jo helt historisk med 35 millioner, og hvis Jo Lunder skulle få da en halv milliard i erstatning, så ville jo det vært helt oppsiktsvekkende. Takk til Cecilie Langebekke.